må da være her. Synes det var noen sånne der mennesker som bodde her, ja. Kanskje jeg kunne prøve å... Kanskje jeg kunne prøve å få tak i... Ja, her var det jo ganske folketomt, da. Men det kunne jo være noen som var kunne være fosterfamilie her. Nei, jeg må det på bare ringe på her, altså. Hvem er du? Ja, hei! Jeg kommer fra barnevernet her oppe i Ålesund. Og jeg tenkte kanskje det at dere... Har dere barn? Nei. Nei, vi... Barn? Nei. Nei, nei, ikke barn. Har dere ikke barn? Nei. Nei, fordi at jeg er jo fra barnevernet, da. Så det vi trenger nå, det er altså noen fosterfamilier. Hva er det for noe? Fosterfamilie, det er alt mulig, det. Det er noen som har barn hjemme hos seg. Og det dere trenger da, det er bare å være, ha barna der og være litt glad i disse barna. Og det er veldig bra betalt, da. Masse penger? Ja, det er nærmere 30.000 i måneden, gitt. Penger. Så dere kunne tenke dere å... Og dere, hva er det dere gjør for noe, da? Om dagen? Jeg går på NAV. Ja. Du går på NAV? NAV, ja. Ja, ja, men det er jo veldig bra, da. Hva er det du har med? Er det noe tiltak, eller... Er det noe sånn norskkurs, eller... Jeg kan ikke... Jeg er dårlig norsk. Dårlig norsk. Du er dårlig norsk? Ja. Ja, men det gjør ingenting! Nei, må vi være glad i barna? Ja, du må jo være like disse barna, da. Ja. Men du trenger jo ikke være hjemme hver eneste dag. Hva er det du gjør for noe? Jeg er litt her og der. Jeg går også på NAV, så det er liksom... Ja. Du også? Hvor kommer du fra? I Polen. Polen? Ja, men det høres hyggelig ut! Men vi fikk... Hvor mye vi fikk i måneden, du sa? Nærmere 30.000. Og det er også norsk, det er alle mulig barn da, fra utlandske til norske, men det gjør jo, selv om ikke dere kan godt norsk, ja, så kan jo disse barna lære dere norsk. Ja, de kan lære det, ja. Det, ja, vi lærer fort. Vi lærer. Ja, det høres så bra ut, så dere er fornøyd med den prisen da? Ja, det er veldig bra. Ja. Kan vi få mer penger? Ja, det kan. Vi har ordningen her altså. Så det at hvis dere ikke tar full tid, så kan vi jo sette inn noen reserveforeldre. Da får dere betalt for den tiden dere ikke er foreldre, da. Ja. Men hva om vi ikke har tid til ungene? Kan de være alene her? Ja, det går veldig greit. Jeg regner jo med at dere har... hvis dere har laget noen boller, eller la dere få lov til å lage litt av noen vafler da, hjemme, da. Ja, de kan sitte og spise... Og sitte seg på TV hele dagen, eller? Ja, de kan være masse alene. Ja, de kan. De går jo på skole, ja, og så har vi barn. Du vet at det er barne. De som bor i fosterfamilien, den går i barnehave. Ja. Og så skal de da være på fritidsordningen. Det er jo hele dagen omtrent. Ja. Og da er det jo bare for de barna da, å komme hjem etterpå. Ja. Og da har dere de spillene, dere har jo sånne playgamespill, har dere ikke det? Jo, vi har det, vi har det. Ja, vi har noen voldspill hjemme. Det er de du fikk fra, ja. Det er litt voldelig, men det går bra, ja. Men det er jo... Unger må lære om verden i dag, det er krig i Island nå. Det er krig i Island, ja. Ja. Det er viktig, men det kan jo du lære dem, du da. Det kan jeg lære dem. Ja, og krige. Ja. For det er jo mye å krige for i denne verden, da. Ja. Så... Jeg liker å slåss for mitt land. Du gjør det, ja? Ja. Akkurat, ja. Men det er veldig bra da, for da lærer de seg jo kanskje selvforsvar når de vokser opp da. Ja. Og det er jo viktig nå i dagens samfunn å kunne noe selvforsvar. Det er jo mange lure farer som lurer både her og der da. Ja, masse farlig. Ja, nettopp. Jeg regner med at... Det er, er det noen av dere som har vært innlagt på psykiatrisk før? Jeg har vært 5, 6, 7 ganger, og så har jeg vært i fengsel en gang, men det var ikke noe farlig, bare litt forslåing og sånn. Helvete, ikke trø på foten min! Å ja! Forbanna fitta!
Ja, ja, men det gjør ingenting, det språket, det var det eneste forbannet fitte, ja, ja. Ja, det kan dere kanskje unngå å si til... Unger liker det de også. Ja, det er det de lærer på skolen, de må bli vant til sånt språk, men ja, vi kan jo kanskje... Nei, vi skal ikke det. De skal lære seg å leve etter våre måter, våre premisser slik vi lærte når vi var små. Ja, det er viktig at dere oppdrar dem til sånn som dere har fått en god barneoppdragelse, skjønner jeg? Så da er det jo bare å fullføre den barneoppdragelsen til de barna. Ja, da, det tror jeg vil gå bra, Foreldrene, hvordan er det med dem? For dem være med ungene, eller? Nei, vi prøver så godt vi kan å ikke involvere foreldre så mye. Men det er bra. For nå har det jo kommet en ny lov, eller det som skal tres i kraft, det er jo med han Audun Lysbakken, og Arbeiderpartiet, der de ønsker at foreldre, fosterforeldre skal adoptere disse barna etter 2 år. Så det er jo greit, og da får dere selvfølgelig, dere får jo dobbelt støtte, hvis dere gjør det. Og som sagt, så er jo disse barna i barnehavet, og hele dagen på skolen. Men de pengene vi får, de går til oss, ikke til barna. De pengene, ja, og nei, selvfølgelig, men dere kan jo spandere litt på barna også, da. Ikke sant, men de får jo også ekstra fra barnevernet til klær og alt dette her. Så... Og så har vi denne her da, dette tilbudet med den gratis pakke. Det er jo også noe dere kan kjøpe i butikken selvfølgelig da. Men det er sånn som vi opererer med nå. Gratis pakke. Det er regjeringens barnevernsindustri som heter da gratis barnepakke. Det vil si at det er dere som fosterforeldre får veldig mange fordeler av å være fosterfamilie. Dere får ekstra nå. Det blir ekstra mye goder på dere nå fremover, og spesielt da hvis dere adopterer barn også da. Åja, vi kan adoptere. Det kan dere altså. Ja, så det gjør ingenting om vi har flere barn, vi kan ha flere barn her? Ja, det kan dere jo da. Ha barn, hvis dere har barn i deres eget land eller noe sånt da. Det gjør jo ingenting da. Det viktigste her, det er at vi får plassert disse barna her nå. Så da gir jeg den til deg. Så kan du ta den fra meg, og så kan jo vi bare fylle ut et skjema, hvis det er greit for dere. Så her, skal vi se her. Du må gjemme sprøytene, du må gjemme sprøytene. Men sprøytene er jo ikke her. Ja, det skjema har jeg oppi her da. Så hvis jeg følger med dere inn, så kan du bare... Det kan vi gjøre. Ja, jeg skal bare rett inn en tur. Ja, da er jeg veldig glad for dette. Ja, det er veldig koselig da. Jeg ser dere driver og graver her. Ja, vi graver. Akkurat dere graver, Hva er det dere graver for her da? Vi holder på å gjemme litt sånn tyvegods. Ikke fortelle til noe, men vi gjemmer litt sånn tyvegods under her, så ingen skal finne det. Tyvegods? Ja, politiet er her. Det er ikke så farlig, vi trenger ikke snakke om det. Nei da, det går ikke greit. Det er bare det at når vi kommer, så vil vi helst ikke se noe tyvegods her, altså. Her er sprøyten, hvor er det? Holder dere på med noen sprøyter? Nei, det var bare noe... Nei, det er bare det at Prima, hun har en sykdom, og det gjør at hun må ta antibiotikakur. Akkurat. Så hun holder på å lære meg hvordan sette sprøyter hvis hun blir syk. Ja. Det tenkte vi kanskje kunne lære barna også. Det er litt viktig at de vet at hvis Prima blir syk, så kan de sette sprøyter. Der er jeg veldig enig med dere, altså. Jeg må si dere har virkelig stått på her med arbeid og sånt da. I Polen er vi veldig flinke å jobbe. Dere er veldig flinke å jobbe i Polen, ja. Nå fikk jeg virkelig lyst på en røyk her, altså. Røyker dere begge to, dere? Ja, tenker du på vanlig røyk, eller liksom sånn andre? For meg så spiller det ikke noe rolle. Nei, for vi røyker egentlig det som går an å røyke. Ja, vi gjør det. Vi røyker litt gress og litt pot og litt sånne ting. Det tenker vi også er viktig at hvis barna har fått en nedtur eller blir lei seg, så er det viktig at vi kan få det barnet til å bli glad igjen og ha litt lelt. Og hvis det er overvektig, så får vi det til å le masse. Du skjønner at det er viktig. Akkurat, ja. Vi vil ikke at barnet skal bli glad. Men altså, ja, det går veldig fint det her. Men det kan du jo ikke, det kan du jo si til meg da, men ikke si det høyt når dere kommer på sånn der Buffetaten møter da.
Nei, da røyker vi ikke. Nei, da er vi snille piker. Akkurat, men dere ser jo veldig hyggelig ut. Ja, vi er veldig. Så alt dere trenger, det er jo et ordtak som sier det du ikke vet, har du ikke vondt av å ikke vite. Ja, det er det. Det er jo ikke alt det vi barnevernsansatte trenger å vite, da. Vi har jo med mangfoldig 100 fosterfamilier hver dag, og det er ikke alt vi får vite fra disse fosterfamiliene. Nei. Men altså, som jeg sier, her har vi da en sånn tilbudspakke da. Gratis barnepakke fra regjeringen, altså. Det er jo, der får dere prøvetid på 6-12 måneder. Det skal bli for gratis barn. Ja, altså vi vil jo gjerne at dere skal ha de barna da mer enn 2 år. Fordi at det er jo under staten da, det er jo det vi, Stoltenberg og regjeringen ønsker, det er jo liksom også å få disse foreldrene til å ta vare på disse barna for staten. Ja. Og oppfostre dem da. Ja. Og det der som du fortalte meg nå, at du har kjennskap til dette med krigføring og så videre, det er jo veldig fint hvis man da kan følge da denne regjeringen i deres krigføring da, hvis du kan trene dem opp etter, ikke sant? Men hvorfor barna ikke hos sine foreldre? Nei, det er mange grunner. Det er at de har ikke noen bolig, de har det veldig dårlig boligmessig. Ja, men her er det jo kjempe. Og så har de økonomiske problemer, mange av disse foreldrene. Ja. De burde jo tenkt seg før de fikk barn. Og ikke komme og klage etterpå og si at nå har vi ikke råd til å ha hus eller tak over huet. Vi har ikke så mye penger vi heller, men det går jo bra. Men vi tjener jo penger på å ha barn da. Så det er jo bra. Ja, og det holder lenge. Det holder, altså nå får dere jo masse penger hver eneste måned. Ja, det er jo faktisk, vi får jo faktisk mer enn det vi hadde tynt om vi hadde jobbet. Ja, det hadde vi jo faktisk. Det er jo ganske bra deal, vi kan si. Ja, jeg er veldig glad for dette her, altså. Altså, hvordan er dere venner deres, er ålreit også da, eller? Vi har ikke så mye kjennskap til. Vi har mange venner i parken i Bergen. Parken i Bergen? Ja. Oppe der får vi pleie å mye tur der i Nygårdsparken. Ja. Høyden, vi kaller det bare Høyden. Ja. Men det høres jo veldig hyggelig ut da. Ja, det er kjempefin park. Ja. Er det det? Masse fine mennesker der. Ja, det. Og vi hjelper de som sliter. Av og til vi ser noen som blør og sånn, og der vi hjelper dem. Men det er jo en stor fordel at dere har disse medmenneskene. Ja. Ja, det kan gå opp der. Ja, hele tiden. Av og til, de er litt slitne av og til, men da vil vi hjelpe dem. Ja, dette her er fantastisk. Altså, da kan du tenke hvor bra disse barna får når de vokser opp, kan være med i et sånt humant arbeid oppe i parken. Da. Ja, de kan være med der og hjelpe oss. Vi trenger flere barn der, jeg tror det. Ja. Ja. Men jeg lurer bare på, hvis vi er kjærester, går det bra? Det spiller ikke noen rolle hvor mange kjærester dere har, eller om dere er kjærester, eller hva dere gjør sånn. Nei. Det viktigste er som sagt at staten ønsker å få plass til alle disse barna som de mener at disse foreldrene, biologiske foreldrene, ikke skal ha. Ja. Fordi at staten ønsker nå å få kontroll på alle disse her barna som fødes av disse foreldrene med dårlig økonomi og andre småproblemer da. Så vi kan ikke ha alle disse småproblemene i samfunnet, vet du? Nei, det er bedre at vi får de. Ja, mye bedre. Ja, jeg er veldig enig her, og jeg er veldig takknemlig. Jeg må jo si at jeg er helt overrasket. Ja, men jeg tenker, hvis vi bare hiver inn en seng her til vi får han der, denne Joey, ut fra rommet når han slutter. Ja, da kan vi bare ha en seng her imens. Så det er ingen problem. Ja, det høres veldig bra ut. Veldig bra. Ja. Ja, men dette her var veldig bra. Nå har jeg noe å ta med meg tilbake her til barnevernet. Barnevernsstyret her og Bufetat. Og da er det jo bare for dere å gå dit da, hvis dere har problemer, hvis det er noe dere lurer på. Men jeg regner med at dere klarer dette selv. Det er enkelt og greit. Ja, men hun har en jobb der hun veldig ofte, eller hun jobber av og til i helgene, der hun ofte tar med seg damer og menn hjem, men det går bra, det går bra. Ja, de barna skal jo legge seg på kvelden da. Åja, det er sant. Og da er det jo bare for dere å legge disse barna hvis dere har venner på besøk. Ja. Og så går de som sagt i barnehaven,
hvis de er... Vi trenger egentlig ikke å være så mye med dem, gjør vi det? Nei, dere gjør ikke det, for det at nå, nå har regjeringen gått inn for at de fleste barn skal være på denne skolefritidsordningen opp til 5. Ja. Og nå blir det sikkert eldre 6, kanskje 7, kanskje hele natten også. Det er jo det, ja, det er og det er jo veldig fordel for dere da, i og med at regjeringen ønsker å få de fleste barn i nattbarnehaver, så slipper dere de også. Ja, det er jo... Det er veldig bra. Jeg er positiv til det. Akkurat. Så da foreslår jeg da at nå skriver vi under på disse papirene, og så er den saken biff. Da er dere fosterfamilier, og jeg kan ikke si hvor gammel disse barna blir da. Det kan jo være fra null til tenåringer. Hva er tenåringer? Tenåringer? Ja, det er når du er sånn 12 år, fra 12 år, og så videre. Så nå har dere fått denne barnepakken. Dere kan prøve dere 6-12 måneder. Men vi vil jo selvsagt at dere skal prøve dere, at dere skal være lengre da. Men så er det som sagt veldig bra betalt, ja. Så hvis vi ikke er fornøyd med barna, vi kan levere de tilbake inn 12 måneder da? Hvor vi leverer dem på Fretex? Nei, ikke gå til Fretex. Da tar dere kontakt med oss. Da tar dere kontakt med oss på barnevernet. Det er bra. Da gjør vi det. Men altså, vi kommer sikkert til å ha de lenge. Er det noe sånn at hvis vi har dem lenger enn 12 måneder, vi får mer penger jo lenger vi har dem? Ja, dere får jo, som jeg sier, det er mange godtgjørelser. Dere får noe ekstra, og hvis dere også ikke klarer å ha 100%, så setter vi inn en ekstra familie, eller to familier, kanskje tre familier også. Så da er det, og det får dere betalt for, hvis dere ikke orker å ha dem der hele tiden. Men jeg tror det skulle gå greit, for de er jo som sagt i barnehaven og på skolen. Jeg tror det går bra. Men da sier vi det, og så må jeg jo bare takke deg da. For at du ville... Ja, det var bra. Takk skal du ha. Ja, dette var hyggelig. Og lykke til videre. Jo, takk for det. Så gode fosterforeldre. Og har dere andre venner som kunne tenke seg fra deres land, eller fra andre, fra Norge eller sånn, så må du bare gi kontakt. Ja, men det skal vi gjøre. Og ja, en ting til. Jeg glemte å spørre hvor gamle dere var, ja. Jeg er 33. Er du 33? Jeg er 33, jeg også. Åja, du er 33, du også, ja. Ja, men det er saken helt fiff. Jeg tror, ble ikke jeg 33? Jo, jeg ble 33. Jo, jeg tror, ja. Akkurat, ja, men dette her er jo fantastisk. Ja. Så da bare snakkes vi nærmere dere, og så ønsker jeg dere lykke til. Jo, tusen takk for det. Ja. Ha det bra. Ha det godt. Ja, ha det bra. Ha det bra. Ja.